Hei! Nå skal jeg koble PC-en på nett ved hjelp av den lille dingsen her. Et USB-modem fra Netcom. Det praktiske med et slikt modem er at du kan surfe og sjekke mail uansett hvor du er. Du for eksempel togpendler, kan du sjekke mail til og fra jobben. Trenger du en veibeskrivelse eller en adresse? Så kobler du til denne her, og så finner du det du trenger på nettet. Du skjønner tegninga. Internett overalt, det veldig kjekt å ha. Ikke det spesielt vanskelig heller. Du setter bare modemet inn i PC-en. Sånn. Kobler til. Og vi på nett. Modemet også klargjort for langt raskere internett enn det vi har i Norge nå. Faktisk opp til hele 7,2 megabit per sekund. Om ikke det tallet sier deg noe, så kan jeg fortelle deg at det mest sannsynlig mye raskere enn det brevbåndet du har i dag. Dette modemet altså ikke noe som blir gammeldags med det første. Og har du behov for å surfe, sjekke mail andre steder enn på jobb eller hjemme, kan et USB-modem definitivt være noe for deg.